If anyone asks, you never saw me, and I know you know better than to call me. Let's just hide out under the covers, one more secret between two old lovers. What can it hurt? I ain't hung up on you, I ain't in love with you. This is just time that I'm wasting. One or two little sips, I'm alright. I can quit, you're just someone that I'm tasting. Don't have to have you, don't need to need. You're just a high that I'm chasing. Don't think I'm coming back, it's just a hung up on you, I ain't in love with you. This is just time that I wasted. One or two little sips, I'm alright. I can quit, you're just someone that I'm tasting. Don't have to have you, don't need to need. You're just a heart that I'm chasing. Don't think I'm coming back, it's just a relapse. Oh no, don't think I'm coming back, it's just a Nora! Nå er du ferdig! Ja, jeg vet at du har kjent i salen her. Tror du de er stolte av deg nå, Nora? Jeg tror det er veldig stolte. Ja, med god grunn. Høres ut som hele Volda er her nesten. Ja, halve kanskje. Ja, halve. Lene, hvordan opplevde du din, for å kalle det, elev? Ja, nei, Nora, du har jo valgt en veldig teknisk krevende. Det er en veldig krevende låt å synge. Og jeg synes måten du løser det på, du starter fint, og du bygger den forsiktig opp, og du gir deg selv den hjelpen som du trenger for å på en måte... Ja, du puster godt ut når låta var ferdig. Men du har en veldig, på mange måter, veldig moden stemme. Og jeg synes du er veldig flink å bruke den gjennom låta, og med dynamisk, og måten du trøkker til, og måten du holder tilbake, så jeg synes du løser den der veldig, veldig fint. Takk. Skulle du si noe, Martin? Nei, altså, jeg synes egentlig bare at det var veldig kult, jeg. Jeg satt bare og koste meg, rett og slett, og nødt. Koste du deg? Ja. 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 Og hva med deg, Morten? Koste du deg? Jeg koste meg. Ja. Alle koste seg? Så koselig! Nei, men det var flott gjennomført, altså. Det var det. Ja. Og Nora, jeg er sikker på at du gjerne vil bli med videre i denne konkurransen også. Ja, så veldig gjerne. Ja, ok. Og da vet du hva du skal gjøre. Du skal taste tallet 6. Sende det til 26400. Du kan også ringe deg nummeret som står på skjermen. Eller du da kan stemme på tv2.no. I en stor applaus til Nora! Nora!